Thomas' høye venn. Øya Sodor har mange fine steder man kan besøke. Dette var en spesiell dag. Det skulle være åpning av en dyrepark på Sodor. Der var det store naturområder hvor dyra kunne leve. Lokomotivene var i fyr og flamme. Thomas tøffet inn på Brendam havn. Han strålte fra buffer til buffer. God morgen, Percy. God morgen, Thomas. Se på bladene jeg har som fôr til dyra. Jeg har rosenrøde epler til dyra, jeg. Og jeg skal kjøre borgermesteren og kontrollsjefen til åpningen av parken. Har du noen spesial, Thomas? Jeg skal frakte det høyeste dyret på Sodor til dyreparken. Percy og Edward gispet. Hva er det, Thomas? Det er en giraff! Alle lokomotivene vislet av undring. De hadde aldri sett en giraff før. Flittige fyrbokser, herr giraff! Du var jammen høy! Edward Gordon og Percy lurte fælt. Kan vinden velte den? Hvorfor har den flekker? Kan den sitte? Klar den kan sitte! Du må vente på giraffpasseren. Giraffen gjør som passeren sier. Men Thomas ville ikke vente på giraffpasseren. Han ville vise barna det høyeste dyret på Sodor. Ikke vær redd, Cranky. Herr giraff gjør sikkert som jeg sier også. Og Thomas tøffet stolt ut fra havna. Thomas og giraffen tøffet fornøyd av sted. Barn vinket og hoiet til dem. Og fyrboksen til Thomas freste av fryd. Thomas bremset da han kom til en lav bru. Sett deg ned, giraff! Men giraffen ville ikke sette seg. Den ville se Sodors attraksjoner. Thomas vislet. Så hørte han en kjent fløyte. Det var Gordon. Han kjørte borgermesteren og kontrollsjefen til dyreparken. Unna vei! Ekspressen må forbi! Jeg kan ikke kjøre under broa med herr giraff. Da ble Gordon gretten. Du må dra ned til havna og hente passeren. Giraffen gjør som passeren sier. Nei takk, Gordon. Herr giraff gjør sikkert som jeg sier også. Så Gordon tøffet huffene videre. Men Thomas visste ikke hvordan han skulle få giraffen til å sette seg. Thomas fikk øye på noen kuer. De tygde fornøyd. Så la de seg ned i sola. Edward tøffet borttil. En idé spratt opp i pipa til Thomas. Edward, kan herr giraff få noen epler av deg? Hvorfor det, Thomas? For da kan han bli søvnig og legge seg. Edward lurte, men han ville hjelpe vennen sin, Thomas. Takk, Edward! Giraffen likte Edwards rosenrøde epler. Den likte dem så godt at den spiste og spiste og spiste. Men den satte seg ikke ned. Edward ble oppgitt. Boblende dampkjele, du må hente dyrepasseren på havna. Giraffen gjør som passeren sier. Nei takk, Edward. Herr giraff gjør sikkert som jeg sier.
Men Thomas var bekymret. Kontrollsjefen og borgermesteren skulle vente ved dyreparken. Da kom Percy forbi. Hallo, Thomas! Hva er i veien? Herr Giraff vil ikke sette seg. Kan han få noen blader av deg? Da vil han sikkert legge seg og sove. Percy var glad for å kunne hjelpe sin beste venn, Thomas. Giraffen likte Percys blader. Han syntes de var kjempemorsomme å leke med. Blader danset og seilte gjennom lufta. Helt til det ikke var flere igjen. Gullklumper og aske! Jeg ville bare du skulle sette deg her, giraff. Plutselig satte faktisk giraffen seg ned og lukket øynene. Herr Giraff sover, Percy. Vi må dampe rett til dyreparken. Så Thomas og Percy dampet i vei fort som en fei. Under brua mot dyreparken. Der ble det problemer. Borgermesteren og kontrollsjefen var sinte. De hadde ventet lenge på det høyeste dyret på Sodor. Men det høyeste dyret på Sodor sov som en stein. Våkne opp, herr giraff! Stå opp! Men giraffen sov videre. Dette er skandale, Thomas! Thomas angret fryktelig. Ingen rosenrøde epler igjen. Ingen saftige blader igjen, og bare en snorkende giraff. Jeg vet det, sjef. Det er helt fryktelig. Jeg skulle ha ventet på giraffpasseren. Jeg var dum som trodde herr giraff ville gjøre som jeg sa. Jeg tøffer alt jeg kan til havna og kjører passeren hit. Så Thomas pumpet med stemplene og raste av sted. Giraffpasseren sto på havna. Beklager at du måtte vente. Klar til avgang! Giraffen sov ennå da Thomas tøffet inn i dyreparken. Jeg tror herr giraff våkner nå som du har kommet. Og så tøffet Thomas videre. Han hadde mye å gjøre. På bonden McColls gård hentet Thomas flere rosenrøde epler. Og fra frukthagen flere saftige blader. Til slutt kom Thomas puffende, puffende og tøffende tilbake til dyreparken. Alle klappet og jublet for Sodors høyeste dyr. Herr giraff! Du er våken! Giraffen hørte fløyta til Thomas. Den strakk den lange halsen sin opp, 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 og så ned til ansiktet til Thomas. Velkommen til Sodor, herr giraff!